Fandango. Ikke janitsjar-musikk. Stille, i mars tunge rytmer. Stille for faen, musikanter. Tjerkeserinnene. Tjerkeserinnene, lat dem blott komme. Inn skal de danse på spede små føtter til dempet musikk fra fjerne gitar, surrende, kørrende, kjelende toner, smilende, hvilende, viskende toner, sanselig søte, fandango. Dysterrødt skjær om den lyslette dans, skinnende langslør som sølvskyer stryke, bølgende arme seg slynge så myke i dans. Et rødt lite øre, en hvit liten finger og føtter som lydløse lynrappe tripper i sobelskinn dekkende et silkehår sorte og rislende ringlen fra smykker og stene og kinner og øyne. Fandango. Serlina, min terne, din hals er så søt, ditt øye så sort, men ditt øye er vått, Serlina. Serlina, min terne, din lebe er rød, din kinn er så rund, men din kinn er så blek, Serlina. Serlina, min terne, din hud er så bløt, din munn er så frisk, men vi bever din munn, Serlina. Akk, Herre, det lider mot høstens tid, og persiens roser de faller, og duggen greter på nellikens munn, og løvet visner, o Herre. Serlina, min tern, hav takk for din dans og ditt ord. La meg en, det visner, det visner, det visner, det visner. Verden, den visner, og roser og kvinner, mitt legem og alle de skjelvende nerver visner. Og tiden, den sniker seg langsomt forbi meg, og timene vandrer at grave min grav. Jeg tør ikke tenke, jeg tør ikke leve, tør ikke dø. Og i denne dødens, den nattdype stillhet, risler som endeløs heilosang. Det visner, det visner, det visner. Musikk, musikk, janitsjar-musikk, den store kinesiske trommet.